las señoritas y un señor. Sí, no. No solo tenía que ir a usar para los canales, en Delhi, o en el resto de comas de business, pero es que no lo sé. Bien. Si hago ver el pez en el arco, ska. Så da sier jeg bare svaret på spørsmålene jeg har fått. Vi bare kjører på. Det kleineste som har skjedd på skolen. Det er så utrolig mye kleint som skjer på skolen hele tiden, men jeg er ikke den personen som blir så veldig... Jeg er ikke den personen som blir sånn sykt flau over ting, egentlig, så... Det er litt vanskelig, men det var en gang jeg måtte slå læreren på rumpa, han er mann. Hei, Thomas! Det var... Åh! Tips til å få flere abonnenter, bra lys, ikke vær så veldig genert, bra redigering, og prat tydelig, og jeg vet jeg selv ikke gjør det hele tiden, og legge ut videoer jevnlig, som jeg heller ikke er så veldig til. Og så er det det mest spurte spørsmålet, og det er om jeg har kjæreste. Å nei, det har jeg ikke. Og så kommer det spørsmålet om han kan være med på videoen. Hvor lang kan han på videoen, ja? Ja. Hvor mange kjærester har du hatt? Jeg tror ikke, jeg regner ikke med de der fra barneskolen og sånn, men fra liksom de som faktisk har vært noe, så har det vært et forhold som har vært noe. Hvilken klasse går du i? Jeg går i 10. klasse. Favorittartist? Jeg har liksom ikke noen favorittartist eller sånt. Så det er liksom alt mulig. Forbilde? Det er så mye forskjellig. Det kan være mamma og pappa og lærere. Det kan egentlig være så sykt mye, så jeg... I have no idea, but det aller, ok, jeg har jo forbilde, og det er den som fant opp cola. Hvem er det? Lord. Han burde få navnet sitt, Lord Cola. Hvis du kunne dratt en plass i verden, hvor hadde det vært? Florida. Hvilken plass i Norge vil du dra til? Oslo. Hva er din favoritt sminkemerke? Det må bli Mac Inglot Benefit. Sånn. Tips til å lage videoer? Vet du hva? Spør du meg, spør jeg deg, for jeg har ikke peiling selv engang. 6 random fakta om deg. Elsker cola. Greier ikke, spør han heller. Er avhengig av musikk i bilen. Er litt sånn typisk guttejente som liker å kjøre 4-hjuling og crosser og sånn. Typisk blond. Greier du å ta bein bak hodet? Gi fra den dagen jeg står da. The answer is not on. Hvor mange leppestifter har du? Det vet jeg ikke. Det er en del. Største drøm? Den største drømmen min. Det er å... Det er så jækla mye. Men ja, ha det gøy å leve et bra liv og sånt. Jeg drømmer om å kunne bli. Ja. Kan du komme til Flekkefjord? Sure. Vet du hvor Flekkefjord er? Hei. Kan du si hei til Sofie Maurstad? Hei, Sofie Maurstad. Hva er det verste du noen gang har smakt? Chili. Fisøren, og så fisket vi sånn der torsk i sommer, og så hadde pappa laget noe sånn mos ut av det, så jo ikke ut, og det smakte dritt. Æsj, er det noe du ser frem til? Ja, jeg ser frem til å få jobb, så jeg kan tjene masse penger og kjøpe masse cola. Ser frem til hvordan fremtiden skal bli. Hvor gammel er du? Kull? Mini. Hvilken skole går du på? Jeg går på Retal ungdomsskole. Hvor bor du? Ire. Hvilken klasse går du på? Linje. Jeg går ungdomsskolen. Linje. Drittkjedelig. Er du naturlig blond? Ja, jeg er født naturlig blond, men det har blitt mørkere ettersom jeg har blitt eldre. Og så har jeg stripet det noen 4-5 ganger, tror jeg. Så nei, det er ikke helt naturlig. Men ja, jeg liker best blondt hår, så det er at jeg har det.
Er det merkepress på skolen din? For å si det sånn, da hadde ikke jeg gått rundt i joggebukse og sånne ting. Jeg driter egentlig hva jeg går i. Men, ja, nei. Bruker du merkeklær? De klærne jeg har som er merkeklær, bruker jeg også selvfølgelig, men det er ikke noe annet jeg er veldig opptatt av det. Men jeg synes det er fint. Jeg synes de er fine, de Rolf-skjortene og sånt. Det er liksom bra kvalitet og sitter bedre enn de fra H&M og Gubbs og sånt. Da. Kan du lage favoritter i klesplatt? Kan du lage favoritter i kleskapvideo? Ja, det kan jeg! Tips til hva man kan gjøre en helg alene hvis det regner eller venninnen din har reist bort, kan du lage video? Ja, jeg kan jo egentlig det, hvis jeg husker det. Jeg elsker videoene dine. Tusen takk, love you. Er du flink på skolen? Hva er din beste og dårligste karakter hittil? Den dårligste er 2-, og det var spansk, og jeg driter i spansk, for det er bare fucked up hele greiene, sorry. Det er... Håper egentlig spansklæreren ser det her, fordi jeg har ikke det da min. Og den beste jeg har fått hittil er en 6-er. Får du mye kviser? Ser du ikke det da? Hvor lang tid bruker du om morgenen? Det er litt forskjellig fra 10 til 20 minutter. Jeg pleier egentlig å... På morgenen så står jeg opp så sent. Så jeg får egentlig ikke sminka meg ferdig, så noen ganger så bare driter jeg i sminke. Og noen ganger så sminker jeg meg på skolen, det er litt sånn her og der også. Har du Instagram? Ja, der heter jeg Amalie Olsen Gjersoe. Hvor lenge har du holdt på med YouTube? Jeg startet jo med YouTube når jeg var... ikke 7, for da hadde jeg blogg. Nei, 3. Det var 3 år siden. Da startet jeg med YouTube. Hvilket TV-program ser du på? Jeg ser på ganske mye, akkurat nå så er jeg veldig, veldig på Teen Wolf. Og så ser jeg veldig mye på The Vampire Diaries, de episoden kommer ut nå også. Så ser jeg på The Walking Dead, Pretty Little Liars ser jeg på, men det er jeg ferdig med. Så har jeg sett ferdig Lost, og så har jeg sett litt på Prison Break, og litt på Breaking Bad. Og så ser jeg sett på Hanna Montana, det er det beste. Hva slags videoer ser du på, mener du på YouTube? For da ser jeg på det alle mine abonnenter, eller de abonnerer på, legger ut. Og det er jo ganske mye forskjellig, da. Hva er Snapchaten din? Den gir ikke ut. Har du søsken? I så fall, hva heter de? Ja, jeg har søsken, og han heter Hans Ivar. Og han er lillebror min på 11 år. Ligger du pandaer? Jo, I love pandas. It's just so amazing. Styggeste sangen noen gang har hørt. Kukevask. Eller hva, Tora? Favorittsang at the moment. Jeg hører jo på forskjellige ting hele tiden. Akkurat nå så hører jeg veldig mye på Bisken og Skogtur. Og Bisken er russesongen til Tønsberg-guttene. Og Skogtur er Nøtterøy. Kleineste ting som har skjedd. Som jeg sa, så er det veldig mye klein som skjer hele tiden, så jeg har ikke akkurat noe sånn der... Åh, det er jo glad. Det er veldig typisk sånn der... Mamma, mamma, hvor er du? Mamma! Hva tror du heter Mila da? Og så er det ikke mora din, liksom. Og den der bare... Pikken? Husker du hva? Kanskje? Kjekkeste ting som har skjedd. Det er vel at jeg møtte de fantastiske vennene jeg har nå i dag. Hvilken by er du fra? Revetal. Det er ikke noe by. Det er landet. Og så er det et senter med masse... Med noen butikker. Det er min by. Stygg. Beste med YouTube? Det er helt klart å bli kjent med flere folk. Få opplevd forskjellige mennesker da. Hvordan folk er og... Det er bare helt fantastisk. Dårligste med YouTube? Det er kanskje hate. Ikke at jeg får sånn sykt mye hate og sånn. Men, og det er også litt dårlig at... Når jeg er på skolen og sånt, så er det så kleint når folk liksom nevner et eller annet jeg har søkt i en video da. Så man skjønner veldig tydelig at det var min video du nevnte. Og når du sitter i klasserommet, og læreren er inne på YouTube, og skal finne en video, så kommer du opp på siden. Vet du hva? Det har skjedd en gang, og det er noe av det kleineste som har skjedd. Og så fikk jeg ikke med spørsmålene fra Kik, fordi jeg fikk slettet den. For jeg logget ut og logget inn på iPaden. Dumt som her, så tok jeg ikke screenshot heller. Så sorry Håkon Bråten, men du får sende meg de der Would You Rather-spørsmålene en gang. Så har jeg noen Would You Rather-spørsmål. Om en dverg røyker hasj, blir han høy eller medium? Sier kroppen vokser ikke noe, så nei. Om han slår seg selv og får vondt, er han sterk eller svak da? Du er jo sterk, fordi hadde du ikke fått vondt, så hadde du ikke vært sterk. Og... Ja, tror du, sier du selv at du er svak, liksom? Nei. Om man spiser seg selv, blir man borte eller dobbelt så stor? Man blir jo...
ikke dobbelt så stor, fordi når man har spist opp alt, så for det første så kommer du til å dø enn du har spist, eller ikke har spist opp hit. Og for det, hvis du hadde spist deg selv helt opp hit, og spist hele deg selv, så hadde det ikke funket, du hadde ikke blitt dobbelt stor. Så, nei, man hadde blitt borte til slutt. Men magesekken, vent da. Magesekken hadde bare blitt dobbelt så stor, og du hadde uansett sprukket fordi du hadde blitt så mett. Ja, så skal jeg hilse til Stina. Ja, det var veldig søtt å kikke meg, så det var veldig koselig. Og så må jeg si tusen takk for alle responsene jeg fikk på min video som var «Er du egentlig verdt noe?». Jeg fikk så sykt mange tilbakemeldinger, og jeg fikk så mange meldinger på Kick og det... Sånne lange meldinger, og det gjorde meg så glad. Når jeg så på mailen min og liksom New Activity, jeg bare... I felt it. Og jeg er så glad jeg fortalte liksom alt dette der og sånt. Og jeg er så glad jeg fikk hjelp til noen av dere, fordi det var jo hele målet. Nå ble det veldig lyst her. Tusen, tusen takk for at du så på videoen. Så snakkes vi. Ha det!